Vi har stått opp. Ja, det er vel 1,5 timer siden eller noe sånt nå. Mamma har nettopp tuslet hjemover, og vi skal vente på Petter, at han kommer hjem. Det var litt rart å våkne her i dag, det skal jeg innrømme. Jeg har på følelsen at jeg er på ferie. For det er ikke akkurat som jeg har sovet her før. Så vi skal... Nå glemte jeg helt hva jeg skulle si. Men jeg har funnet ut nå TLC-kanalen, og den her har Guro sagt at hun liker veldig godt. Og vi har ikke den hjemme, så... Kos deg, sier jeg bare. Ja. Kos meg. Det er klesing i kaos på senga mi, for jeg har nettopp blitt ferdig med å bytte klesinger i skapet mitt, for jeg kjøpte jo alle de litt tynne på IKEA. Så jeg tenkte jeg skulle vise dere hvis det kan enda bli litt mørkt her. Skal vi se om vi kan få fiksa på det. Vet ikke om det her blir noe bedre. Men jeg har fått plass til så mye mer i hengedelen av skapet mitt her. Nå som jeg har de små eller tynne hvite klesengerne. Pluss at som dere ser så har jeg jo flere til over så. Så det her var jo akkurat sånn som jeg ville at det skulle være. Så, perfekt! Jeg fant den tunika-tingen her i skapet mitt. Og jeg vet, jeg kjøpte den på ASOS for en eller annen grunn, men jeg og Guro prøvde å finne ut hva det var jeg kjøpte den til, og det husker jeg ikke. Så er det noen av dere som husker når jeg har hatt på meg den kjoletingen her? Så vær så snill, legg inn en kommentar og hjelp meg. For jeg husker ikke den jeg hadde på meg, men han er jo veldig fin da. I morgen så skal vi og treffe Makeup Alexander i Sarpsborg. Noe som jeg gleder meg veldig til. Jeg har ikke hatt en veldig grei dag i dag. Når det kommer til angsten. Jeg klarte ikke å bli med Guro ut. Det blir... Tingen er at jeg har merket det nå, for nå er jeg inne i en veldig dårlig periode når det kommer til det. Og jeg sliter mye, spesielt etter angstanfallet rett før påske i Sverige. Det har på en måte, ikke det at angstanfallet sitter i, men bare den følelsen er veldig, hva skal man kalle det, hyped, altså forsterket er vel kanskje det norske ordet jeg leter etter. Og i dag har heller ikke vært en veldig bra dag. Jeg merker det at det blir verre når jeg blir sliten. Og når jeg har veldig mye å tenke på, så forverrer det alt annet. Og sånn tror jeg det er med mye. Så derfor så har jeg bare tilbrakt de siste timene nå rett ut på sofaen. Men jeg tror jeg må få laget meg noe middag, fordi at jeg er veldig sulten, og jeg bør prøve å få i meg noe mat. Jeg vet ikke helt hva vi har her engang. Så jeg får ta og sjekke litt i skapet og kjøleskapet. Vi har ikke veldig mye mat i kjøleskapet, fordi at nå var vi hos... nå har vi jo ligget hos Petter i natt. Så da liksom... Vi handlet ikke inn noe mat til å ha her, da. Vi hadde bare med oss noe mat. Skal vi se... til han. Nå klirrer det fælt her. Så vi har ikke handlet inn noe særlig mat, men jeg tror jeg skal klare å få til noe. Jeg lurer på om jeg har litt lyst til å lage meg en suppe. Men jeg vet ikke hva vi har av grønnsaker og sånne ting som jeg kunne ha i suppa. Så jeg får se. Jeg har jo noen poteter som jeg aldri fikk spist, som jeg kjøpte på guttas gårdsbutikk, eller guttas eller gutta i Sarpsborg, for jeg er ikke helt sikker på hva butikken heter nå, men det er i hvert fall på det senteret vi skal møte Alexander i morgen. Isesenteret, jeg husker ikke hva det heter engang, ja. Det har sikkert dukket opp på skjermen her et eller annet sted, men jeg jobber jo i morgen, så jeg er på jobb til 16:00, og så skal vi reise da ut til Sarpsborg og møte han 17:00, og ta en kaffe eller et eller annet, så det blir jo koselig. Det skal bli veldig fint å møte den. Han har møtt mamma, faktisk. Så da er det på tide at vi møter her nå. Men jeg er fryktelig, fryktelig sliten.
og trøtt. Jeg har ligget og duppet litt, men jeg må få i meg noe mat, for jeg merker det romler skikkelig i magen. Guro ringte og spurte om jeg ville være med og ta en is sammen med Mari og Maria, men jeg orket ikke det i dag, så på tide å få noen ordentlig mat i kroppen. Jeg spiste jo ordentlig mat til frokost, det er ikke det, men jeg har ikke spist noe etter det, så da er det kanskje på tide å få seg noe middag. Jeg har bare tatt noe vann i kjelen. Oppi der så heller jeg litt grann kjøttfond, eller ganske mye, som dere ser. Jeg synes den smaker så godt, så jeg bare... Og så tar jeg litt pepper, og så må jeg se hva jeg gjør, for dette, den her har ikke kork, takket være Guro. Og hvitløkkrydder. Du kan krydre underveis også, men jeg liker å ta opp i krydder først. Så har jeg 4 små gulrøtter, forhåpentligvis så holder jo det her nå kanskje til lunsj og middag et par dager. Og så har jeg 4 små poteter. Dette var ikke lett å gjøre med en hånd. Halvparten går utenfor! Velkommen til Pia lager mat, sier jeg bare. Sånn. Så skal jeg ta også røre. Jeg skal ikke ha noe kjøtt eller noe sånt nå oppi. Jeg bruker egentlig bare grønnsaker jeg har i skapet. Det er ikke så veldig mye nå, siden vi var ikke hjemme i går. Vi har ikke så veldig mye grønnsaker i skapet, så jeg bare brukte det vi hadde. Men jeg skal også ha oppi en løk. Men det tar jeg etter hvert, for den vil jeg at det skal være litt tyggig. Og det her trenger å koke lenger. Så nå setter jeg på kjelen. Jeg setter den på 7. Og så skal jeg la det her koke i 15 minutter, og så smaker jeg på det, og så sjekker jeg da om det er tid for løken etter 15 minutter, for jeg regner med at han kommer til å trenge ganske mye mer enn 15 minutter, men jeg har delt opp i ganske små biter, så derfor så tror jeg det at 15 minutter er da passe tid til løken. Suppa må i hvert fall ha 15 minutter til, før jeg tar opp i løken, men nå har det ordentlig begynt å koke, så da regner jeg med at det løser seg en del. Så jeg har bare satt på noen episoder av One Tree Hill for å ha noe å gjøre mens jeg venter. Jeg har også fått et klipp fra Guro, så jeg regner med at hun har fått vlogget et eller annet, sånn som hun satt i bilen. Og så får vi se når suppa blir ferdig, for nå er jeg sulten. Nå har jeg vært ute og gått tur, nå er jeg tilbake hos Petter. Det ble ikke noe filming fra turen i dag, fordi vi gikk og pratet om ting som for det første ikke skal være med på video, og for det andre så trengte vi å prate litt, så da konsentrerte jeg meg heller det å prate og høre enn å skulle filme. Men det var en deilig tur, men nå har jeg kommet tilbake til Petter. Jeg tror jeg sa det. Sa jeg det? Hvem vet. Så nå skal jeg gå inn. Klokka er faktisk 20:45 allerede. Så det er ikke så lenge til jeg skal legge meg, føler jeg, for jeg sov veldig urolig i natt. Av en eller annen merkelig grunn. Men ja, så jeg sier takk for i dag. Det kan hende dere ser mer av Pia, men jeg sier i hvert fall natta, og tusen takk for i dag. Suppa er ferdig, og den smaker veldig godt, så nå gleder jeg meg egentlig bare til å spise den. Men jeg ville vise frem ferdig resultatet. Han kokte i rundt 40-45 minutter, ble det til slutt. Så han trenger ganske lang tid, men det er verdt det, for det er godt. Jeg har spist god suppe, og... klø bak i øret. Og nå tror jeg skal gå og legge meg. Jeg er veldig trøtt, så da er det på tide å ta kvelden. Skal vi på jobb i morgen. Men vi ses i morgen. Da skal vi møte Alexander, og det skal bli veldig, veldig koselig. Så ha en flott ny uke, folkens, og så ses vi.